Og det siste året så ble det jo covid. Jeg ble jo syk. Og så kommer de inn med sånn gul drakt og bare full pakka, ikke sant? Fordi det var jo livsfarlig. Ja. Så tester meg, og så går de ut, og så får jeg aldri prøvesvaret tilbake. Og så tar det 5 dager, 10 dager, så tar det 15 dager, og så får jeg aldri svar. I dag 11, som ting begynte... Først legget jeg hele tiden, ting begynte å glemme ting. Og så plutselig, når jeg satt og spilte FIFA, så begynte TV-en å bevege seg. Som gjør at det ble vanskelig å spille, da. Ja. De kamerat av meg som sa, det ikke deilig å være litt deprimert da? Da kjenner du at du lever. Da har du i hvert fall følelser, og du kjenner at du lever. Det er Og jeg bare, det er fair, da. Bibelen er ganske smart, synes jeg. Ja, krembok, ass. Nei, det er kremen av kremen, men ja. Stivpisket med multe, den der bibelen der, altså. Ja. Velkommen til For et liv. Nå har vi endelig fått en ny gjest, og det er Bling. Blingebassen. Blingebassens, Det er mitt navn. som vi kaller deg. Ja. Jeg har blitt kalt Luddebass før også. Du har det, ja? Ja, når jeg var lærling. Åja, sant det. Jeg ble kalt, skal vi bare se her, og nå må jeg huske, Kaching, tror jeg var navnet mitt var, faktisk. Kaching. Bling, Kaching, det er ganske nærmere, ikke? Ja, det var litt random, men det ble en greie i hvert fall. Og så Og det lugging. her lugging. Og lugging, ja. Det var det du kalte han, eller? Ja. Men, i hvert fall, ja, apropos random, det her ble introen vår. Ja, det ble introen vår. Ja. Det er liksom det som er greia. Vi hopper rett i det, og er klar for å liksom gå litt i dybden, men også litt på latteren. Ja. Prøve i hvert fall det etter hvert. Og så, Ludvig, hva er det som er spørsmål-tema for denne podcasten? Vi tenkte å snakke litt med deg, Bling, om spørsmålet, er det lettere å være fake Ja. i livet og i ulike situasjoner? Ja. Alle? Altså, hva er fake egentlig? Ja, det er jo det som er... Det er derfor jeg likte det, er jo ofte du som kommer med det gode spørsmålet. Altså, fake, hva er greia med det? Det er på en måte så lett, så vanskelig. Vi mener jo at, forhåpentlig da, kanskje du også mener at det ikke er bra, liksom. Men hvorfor, liksom? Men det er så insane lett, da, for det er den lette veien, ikke sant? Ja. Og vi snakker jo, har jo som regel en samtale med gjestene før vi møtes og spiller inn. Men kan ikke du bare dele litt av din background, Bjørn? Ja. Litt, hvem er denne karen? Hvorfor snakker vi om, hvorfor valgte vi akkurat spørsmålet, er det lettere å være fake? Ja, er du fake? Jeg har vært fake hele livet. Da vi ringte deg, det her er fake, nå må vi bare snakke om det. Ja. Vi trenger en fake gjest, hvem kan vi invitere egentlig? Jeg har bling, ja. Bling er jo fake. Men den barten er helt ekte? Barten er ekte, ikke farga. Nei, Det ok. er mange som farger barten sin. Jeg synes jo det er litt weird, men jeg støtter det også, for så vidt. Det er jo noen som gjør det. Det er Men, bra. Støttepartner for de som sliter med farge i bart. ja. Ja, det er bra. Nei, jeg heter jo Benjamin, men jeg går under navnet Bling. Mest fordi det er lettest navn. Hvor lenge har du liksom, når gikk du fra Benjamin til Bling? Når jeg var 13, så var jeg i Amsterdam med broren min. Og så på familietreff. Og så tenkte vi skal bli artister. Og så gikk vi på Google, Rap Name Generator, heter det kanskje. Lil Bling. Og så kom hele navnet. Lazy Gangster B Benny Bling. Og det er et litt langt artistnavn, ikke sant? Hva kalte det? Lazy Gangster B Benny Bling. Wow. Så brorsan han bare kutta og bare sa, ok, vi kaller det Bling. Ja. Og hva ble han da? Nei, vi gadd ikke å ta på han. Ja. Så Fokus på deg. Ja. Ja. han hadde mer troa på meg, tror jeg. Så det er jo hyggelig med sånn støtte. Ja, det er viktig å ha støtte i familie. Ja. Ja. Og nå er du jo nesten artist, ikke helt da. Nesten. Jeg er produsent og mikser, hovedsakelig. Enn så lenge. Ja, for, kan du si nesten at det startet litt der? At du liksom er artist og liksom musikk-ish, eller? Mhm. Det var der det startet. Det var mest egentlig for humor. Bare sånn, ja, det er gøy å være artist, da er det mye penger, og da kan man få de bilene man vil ha. Og så har det vært sånn, ok, artist, det er kanskje ting vi skal bli. Broren min har lagd musikk en periode, mye sånn EDM og syremusikk. Så, men da jeg var liten, så var det sånn, ok, brorsan gjør det. Jeg kan bare, eller rappe, hvis... Rappe med han? Ja, ikke at jeg kan rappe, men det var noe jeg hadde lyst til. Og, men når vi ble sånn, i covid-tidene så lagde vi en sang, bare for tull. Der jeg bare freestylet på en sang. Så la vi den ut, og så jeg gikk på KVS Lyngdal, og der ble den jo kjent, og Alt klikket bekjent jo ut fra der. helt. Ja. Men Så- det var faktisk litt bra sang, på en måte? Det var Nei, ikke... det var helt Ok, ok. forferdelig.
Burde vi ha den nå på øret, liksom? Når Sånn jeg at de kan hører den, høre så blir jeg flau. Og det blir, ja. Jeg cringer. Ok, så jeg burde ikke liksom legge den til nå, sånn at de kan høre den? Nei, Men jeg synes til og med det er bare rart å høre meg selv på podcast, liksom, så jeg Og her skjønner kommer det godt med sang. Ja, her kommer det sang, og det er bare Det er helt forferdelig. Men og så tenkte jeg ok, dette er veien å gå. Så flytta jeg her til Grimerud, Hamar, og tenkte dette er noe jeg har lyst til. Hørte om en skole i Amsterdam der navnet ble skapt, Bling. Og så tar jeg en skole der, en 3 måneders skole. Hva er det skole da? Audio Production Course heter det. Oh. Så det er alt innenfor musikkproduksjon. Men gjorde du det? Ja, Ja, du vi gjorde gjorde det nå i januar. Så snart et år siden, faktisk. Er det en kristen skole, liksom? Det er kristen skole. Det er en kristen skole. Så vi hadde jo mange vanvittig gode som har jobbet med de beste av de beste, som var lærere der. Og en type som har jobbet med Bruce Springsteen i 36 år, eller noe sånt. Som ville bare komme og henge med oss. Ja, for hva gjorde at, når det liksom var på en måte sånn kristen edge på det her, hva føler du at liksom gjorde at det ble det bedre, eller ble det bare at det var liksom samme? Det var jo bedre hvis man er kristen. Fordi man har jo lyst til å få se Gud, oppleve Gud. Hvordan kan man ta med Gud inn i denne industrien? Hvordan kan man ha en påvirkning? En god påvirkning. For det er det som er interessant da, ikke sant? At, hvordan kan man trekke inn dette med tro, men så føler jeg også at en del sånne kristne ting kan, og noen ganger kanskje ofte dessverre har blitt litt sånn der lav kvalitet da. Jeg skal være helt ærlig, ganske mye. Ja, i hvert fall altså, 10 år siden, liksom, da man prøvde liksom 5 år siden. Altså, liksom, du har jo liksom noen Jesus-filmen, eller The Passion of the Christ, men det er veldig få. Chosen har jo på en måte blitt anerkjent som en sånn, kanskje den første litt sånn high production kristne prosjektet. Ja. Og litt sånn som du er inne på med at mye sånn bare vi kaller noe kristent, så betyr ikke det at det er høy kvalitet på det. Nei, man mener jo at, i hvert fall som jeg har forstått, at man kristen content, eller liksom ting som blir skapt, da har ofte vært liksom 10 år bak liksom produksjon, eller bak liksom høy kvalitet. Og nå liksom kommer vi nærmere og nærmere med den da. At nesten nå begynner kristen produksjon å nesten være liksom mer edge. Og for eksempel, jeg vet ikke om, det er noe jeg og Random hørte da, med liksom rap og liksom kristen content innenfor det også, har liksom blitt har du også catchet det, at det er blitt enda bedre nå enn før, liksom? Ja, mye bedre. Altså, hva er det som greier? For jeg hørte en som mente at nå var det nesten ikke-kristne som hører på liksom kristen rap, fordi det er mer enn edge, i stedet for den der, man er liksom litt lei av kanskje ikke-kristen. Ja, kristen rap har jo blitt mye større og mye bedre. Men jeg tror det også er fordi det er så mange tidligere, de har ikke vært kristne, og så har de hengt av med de beste av de beste, fått lært, og så har de blitt kristne, og så skriver gode tekster, og da har de flowen, de har rytmen, de har alt man trenger for å rappe bra, da. Og de har sikkert kontakter også, som må være mye å si, da. Jeg tror det. Det er jo Lecrae, for eksempel. Jobbet med Kendrick Lamar, som er en av de beste. Og da tror jeg at man får mye hjelp, og da når man toppen. Da blir man jo best. Men tror du også de har blitt mer positive nesten til kristne folk? Kanskje det var mer negativt mot dem før, så det var kanskje vanskelig å komme opp og fram, men nå er det litt mer positiv, kanskje? Det kan være. Jeg tror jo industrien, det handler om det samme hele tiden. Så jeg tror folk er lei av å høre den samme teksten om og om igjen, selv om det er 5000 forskjellige sanger. Ja, og alt det. Så jeg tror folk er bare, ok, la oss høre noe nytt. La oss høre noe som er bra. Som faktisk har en tekst. Folk har blitt mer opptatt av tekstene. Og da liker de at det er en dyp tekst, eller har en mening. At det ikke er det bare samme greiene. Vi hadde jo Oluse Norum, altså Jesus Love Electro, han var jo på podcasten, og vi snakket litt med han om blant annet det med, altså hva er lovsang, ikke sant? Og han produserer jo elektronisk EDM-musikk, og hvor går liksom grensa på å lovsynge, og at noe bare blir en konsert da, ikke sant? Og jeg har i hvert fall vært på steder, eller hørt liksom musikk hvor du kan høre, altså julesanger da, og høre en julesang på en måte i en helt sekulær kontekst, altså i en helt sånn ikke-kristen kontekst, kan være en kjempeflink sanger,
Men det et eller annet å høre en julesang om Jesus som faktisk blir sunget av noen som skjønner viktigheten av ordene de synger, da. Og ikke sant, vi tror på en måte at det den hellige ånd, sant? Og at du kan være i en kontekst, og det liksom null ånd. Og så kan du være i en annen kontekst hvor det budskapet bare får en ny betydning, fordi at den hellige ånd bare til stede på en annen måte. Men det også at vi kan henge noe på det. Altså troen på Jesus, hva han har gjort for oss, og når noen synger hva Gud har gjort for dem, ikke sant? Du ser jo det i øynene. Det var en sånn video som jeg så, jeg tror det var en sånn komedieshow, og da var det en som sa, syng Amazing Grace til en person i publikum, og så var det random at han var insane flink da, og så ble han sånn, det funny. Og så sa han, syng Amazing Grace på en fin måte, sang han på en fin måte, og så sa han, syng Amazing Grace hvis du har gått igjennom 5 år med fattigdom, og du har blitt sett Gud gjennom helbredelser, og du har virkelig sett en forandring, og da når han sang det da, så plutselig ble det som han sang på en sånn, det ble bare så plutselig så ærlig og ekte, nesten alle begynte nesten å gråte, fordi det på en måte var connectet med at nå har Gud gjort noe i livet hans, og derfor synger han på denne måten. Og det var sånn der, jeg får frysninger nå når jeg sier det, liksom. Men det føler jeg som du sier da, når du får connectet Gud virkelig, i stedet for den der fred og godt håp, og så det ikke noe, hva fred, hva godt håp, liksom. Og i hvert fall kanskje litt sånn rundt jul og sånt, at naturligvis så møter, altså det jo egentlig på grunn av Jesus at vi feirer jul. Og mange, når folk kaller det jo Xmas, ikke sant, for at de vil droppe Jesus-biten, men de vil ha julebiten. Men sånn som på den lydskolen du var på da, snakket dere liksom om noe sånn etikk? Ja, det var mye snakk om etikk, og mye snakk om hva det som greit å høre på. Hva det som greit å jobbe med, hvis du får lov til å jobbe med noen av disse artistene som mørke, og liksom, ja, en tung sjel da, for å si det sånn. Og bare skriver sånn trist musikk, og bare om helvete og alt det greiene der. Så det greit å jobbe med de, liksom? Hvor langt du villig til å jobbe med noen hvis de begynner med blasfemi mot Gud? Vil du være en del av det? Vil du jobbe det og produsere for de? Og så det vanskelig, det holder jeg fortsatt på å tenke sånn, vil jeg det? Det noe jeg skal gjøre? Og har heller ikke funnet helt svar ennå på det. Man vil jo nå alle, og selv om de kanskje har blitt såret av en kirke et eller annet, og har mye dritt de sier da, om kristendom og Gud, som ofte i mye av sanger nå, så det sånn, ok, jeg må jo faktisk jobbe med de. Gud elsker dem, hvorfor skal ikke jeg elske de? Selv om det de sier negativt. Jeg tror det viktig å bare prøve å elske de uansett. Men musikk og produksjon, det liksom noe du ønsker å ja, det planen. gå for? Det planen. Det planen, så starte før eller siden et plateselskap om det blir LA eller andre plasser, det får vi se. Starte i Norge. Jeg tenker Norge trenger det like mye som alle andre. Så ja, nei, det planen å holde på med det resten av livet. Jeg føler det det Gud har kalt meg til. Jeg føler han har gitt meg en gave til å høre, og en kreativitet, som jeg da må bruke på en god måte. For jeg skal akkurat litt spørre, hvorfor opplever du at eller hvordan opplever du at det det du har kalt til? Men du sa det litt nå. Ja, nei, det gjennom hele livet ditt, at du kan si det så tydelig. Det her faktisk gjennom hele livet mitt, det sjelden jeg hører. Ja. Og hva gjør at du kan liksom si det så, liksom? Det sånn, ok, jeg tok denne skolen i januar, den var over bare 3 måneder, og nå lager jeg mitt første album med The Sound på basen her, et lovsangsteam. Plugg? The Sound på Spotify? Yes. Ja, og YouTube. Og YouTube. Ja. Og det høres faktisk bra ut. Og ja, jeg synes jeg tror det altså en gave. Jeg vet ikke om alle kunne gjort et sånt bra prosjekt første gang. Det høres cocky ut, men man må jo være litt cocky av og til. Ja, men når du vet litt bransjen, så skjønner du når det bra. Ja. Det sammen hvis jeg lager en god video, så skjønner jeg, ok, den her, det ikke dårlig. Ja, nei, det det. Og man kan være fornøyd med det man lager. Og trenger ikke å ta all æren selv, men også gi det til Gud. Og ja, jeg tror det viktig.
Men ta oss litt gjennom på en måte, videregående, og du nevnte at du gikk på KVS Lyngdal. Ja. Ja, jeg gikk på en annen videregående først, og så droppet jeg ut. Jobbet et år, heller mellom 10. og 1. klasse. Hvorfor droppet du ut? Ja, altså skolelei. Hata skole. Klarte ikke å sitte stille. Enig. Det er chill, ass. Så det var derfor jeg også valgte en skole som var bare 3 måneder lang. I Amsterdam. Ja. Ja, for da er det liksom fokus i hvert fall 3 måneder. Da var det bare 3 måneder, og så var jeg ferdig. Så jeg tror ikke jeg kommer til å studere med det første, for å si det sånn. Så, men jeg dro til KVS Lyngdal, hadde hørt noe om den skolen. Hadde tenkt det greit, kjør på. Kristen internatskole, Yes. videregående. Stemmer. Så aldri vært der, aldri sett noen bilder. Jeg bare tenkte, ok, jeg får bare søke. Søkte dagen før søknadsfristen. Så kom jeg inn, og så naturbruk, og jobbet bare i skogen. Naturbruk, det Naturbruk. var linja di. Det var linjen. Det var wow. klasselinje. Det var det beste. Det var helt Shout-out til nydelig. klassa di. Ja, altså, fytti. Det var helt vilt. Vi pølser hver dag, nesten. Altså pølsefest, for å si det sånn, er det lov å si? Pølsefest, Ja. vi feller trær, kjører traktor, og det var bare god stemning. Så nei, KVS var helt fantastisk. Jeg tror det er grunnen til at jeg er her jeg er i dag også. Ble med lyd og sånn, plutselig bare ble jeg satt på lyd i Frikirka der. De bare, vi trenger en lydmann. Og så tenkte jeg, ok, jeg kan prøve. For jeg hadde jobbet litt grann med lyd under en film før. Og så gjorde vi det, og så, jeg tror det var helt forferdelig lyd. Det hørtes dårlig, jeg kunne jo ingenting, jeg har aldri sett en miksepult nesten. Og så, men siden jeg da sliter med konsentrasjon, så tenkte jeg, ja, det er fint å sitte bak og ha noe å gjøre i hvert fall, enn å bare sitte stille og ikke få med seg noe. Så, men nei, KVS var veldig bra. De 2 første årene, vil jeg si. Det hadde masse gode venner for livet, som jeg har fått. Og det siste året så ble det jo covid. Man ble innestengt på rommene sine. Og måtte hele tiden teste seg for covid, hvis man ble syk. Og det var 3. året ditt, da? Det var 3. året. Mm. Og da hadde jeg ble jo syk. Og så kommer de inn med sånn gul drakt og bare full pakka, ikke sant? Fordi det var jo livsfarlig. Ja. Så tester meg, og så går de ut, og så får jeg aldri prøvesvaret tilbake. Og så tar det 5 dager, 10 dager, og så tar det 15 dager, og så får jeg aldri svar. Du er kun inne på det rommet? Kun inne på det Og rommet. da var du på rommet ditt, eller er det et annet rom? Det er mitt Hvor rom. mange Det er ditt kvadratmeter er det, liksom? Jeg vet ikke, det var ikke stort, altså. Kanskje 12? Det var med bad. Nei, det var blytungt. Jeg spilte mye FIFA. Det var det gikk til. Klarte du da å connecte med noen på FIFA eller på Facebook? Eller hvor De jeg connecta med, var når jeg så ut av vinduet, og så snakka med folk. For jeg kunne snakke med andre som også så ut av vinduet, og det var liksom der man kunne møte folk. Vi kunne ikke møtes i gangen eller gå ut. Jeg fikk liksom streng beskjed, du kan ikke gå ut. Og så jeg begynte å hallusinere etter hvert. Begynte å se ting, og ja, mye forskjellig. Ja, hva tror du har gjort? Hva er det, liksom? Jeg tror Var dette dag 10, liksom? Eller Dette var var det dag sånn... 10, ja. Ish, dag 11. Som ting begynte... Først legga jeg hele tiden. Ting begynte å... Ja, jeg begynte å glemme ting. Og så plutselig, når jeg satt og spilte FIFA, så begynte TV-en å bevege seg. Som gjør at det ble vanskelig å spille, da. Ja. Jeg begynte å tape. Slapp av da, TV! Ja, jeg begynte å tape. Ja. Jeg var sånn, ok, jeg må bare skru av. Ja. For jeg ble svimmel av de greiene her. Ja. Og så Jeg ringer liker at det jeg. var det første du sa, liksom at problemet med at TV begynte å bevege seg, var at det var vanskelig å spille. Ja. Det var gøy å spille, ja. Ja, det var jo det som jeg tenkte. Jeg tenkte ikke det var så ille. Og så ringer jeg jo internatsjef og sier sånn, åh, jeg må ut. Jeg klarer ikke mer. Og han bare, ok, gå ut på kvelden, så kan du gå deg en tur. Og når jeg gikk ut, så jeg husker at jeg gikk ut, og jeg husker en plass jeg var, og så plutselig var jeg tilbake på rommet. Jeg husker ikke resten. Men du tror ikke det er noe med at du var syk og hadde covid? Eller tror du det er Nei, folk for jeg bare hadde ikke covid. Jeg fikk svar til slutt, og at jeg ikke hadde covid. Så jeg tror det var bare at når man er stuck en plass, og jeg lukket alltid gardinen, så det var alltid mørkt, og hadde bare LED-lys som var rødt. wow. Så du Eller gjorde blått. ting som kanskje ikke var det beste liksom, Det også, for tror jeg. hjernen, Det liksom. er ikke bare... Det er nok litt min skyld også, tror jeg. Ja, men du visste sikkert ikke heller. Så. Nei. Og i den perioden så begynte jeg å komme mye løgntanker.
fra tidligere. Sånn, året før bodde jeg med 5 andre gutter. Der vi hele tiden tullet og kødda med hverandre. Kommenterte hverandres utseende. Og hele tiden dissa hverandre, egentlig. Begynte å kalle hverandre feit og stygg, og tennene dine liksom overalt. Og Ser jo ikke tennene dine engang. Ja, mye sånne stygge ting. Som vi lo av og hadde gøy av på den tida. Og så plutselig, når jeg på rommet, så begynner jeg å tenke på og begynner å tro på disse løgnene om at jeg er feit. Men jeg er jo ikke feit, jeg er jo ganske så spinkel. Så det var liksom, men det hadde jeg bare fått trøkka i hodet hele veien. Åh, du er så feit. Og så begynner jeg å tro på det, og begynner å tenke, kroppen min er ikke bra nok. Og ble jo bare rett og slett gal. Begynte å tenke sånn, jeg er venneløs, jeg har ikke venner. Fordi det var også en ting som jeg hadde gått gjennom, du har ikke venner, du suger, liksom. Og så begynner man å tro på alt dette her. Og hva tror du det gjør at du tror på det, liksom? Ja, nei, jeg vet ikke, ass. For da sitter du der, og så Man bare... sitter jo bare i sine egne tanker, da. Ja. Det er ingen å snakke med. Bare sitter der. Ja, er det ikke, for jeg snakket med kona mi også litt, når du bare tenker, så går det ikke et sted. Men det bare blir kanskje verre, men hvis du får snakke ut ting, så kan du lande det på en måte, men som du sier da, kanskje når du bare tenker, så bare kommer en ny tanke som er enda verre. Det er jo en sånn der syk statistikk om at jeg tror hver dag så tenker vi sånn 60 000 tanker eller noe, og 85% av de tankene er negative. Jeg tror det er en eller annen statistikk som tilsier det. Og da være på et rom helt alene i 16 dager. Da bikker det sikkert 85% også av negative tanker. Ja, det var helt vilt. Men hva førte det her til, liksom? Jeg endte jo opp i en ganske brutal depresjon. Og var jo veldig deprimert. Og jeg ville jo ikke si dette til noen heller. Ja, for når du kom ut, så bare latet du som ingenting. Ja, så når jeg kom ut, så var jeg bare happy. Og smilte. Ja, for det er da det sånne spørsmålet vårt kom opp her, som vi snakket om, og liksom, er det lettere å fake, liksom? Jeg var jo kjent for å alltid være fornøyd, og kødde hele tiden, ha det gøy. For du er en morsom type, liksom. Helt ok. Ja, men ikke sant at altså, sånn, med svare raske kommentarer og men opplevde du da at det var ikke liksom bare i de 15 dagene at du følte deprimert, men det var etter du kom ut også at du kjente det? Ja, det gikk lenge. I 1,5 år eller noe sånt. I ettertid. Og du sa ingenting før? Men jeg snakket ikke med folk før jeg hadde tatt DTS. Disippeltreningsskole her på Grimerud. Og det var da det kom. Jeg begynte å snakke om det. Og det er 1,5 år etter? Ja, det blir vel det. Nesten cirka. Ja, ish. Men det fortsatte også etter DTS-en. Riktig. Så For det ble bare egentlig en start på det var en start av en prosess på hva skal man kalle det? Healing. En indre healing. Ja. Som man kan kalle det. Det høres veldig sånn New Age. Ja, det er akkurat det jeg tenkte. Ja, men det er jo ordet, da. Men en prosess da, i hvert fall, for å bli bedre. Men ja, bare mye syke tanker, og var liksom på KVS da. Når jeg satt på rommet der, så var jeg sånn, skal jeg ta livet mitt, liksom? Begynte å bli suicidal. Tenker jeg orker ikke å leve mer. Hele tiden være falsk. Vil ikke si noe til noen om det. Jeg tror folk kunne se at jeg var deprimert. Litt liksom, noe der. Men jeg prøvde jo alt mulig for at folk ikke skulle se det. Ja, hva da, tenker du? Nei, latter. Smile hele tiden. Komme med kommentarer. Og bare være gøy. Være den jeg var kjent for. Og ikke tørre å vise en svak side av meg selv. Men tror du liksom at du hadde en sånn klasseklovn karakter, på en måte? Ja. Ja, for du likte det før på en måte også, eller egentlig det var litt deg, men så nå ble det liksom, det er en ny side av deg som blir på en måte gjemt bort. Ja, jeg har hatt det godt hele livet, så dette var jo noe helt nytt som jeg aldri har opplevd. Ha det tungt, liksom, det var liksom noe nytt. Hvordan skal man snakke om det? Og hvis jeg snakker om det, så tenkte jeg sånn, jeg taper hvis jeg begynner å dele om følelsene mine til noen andre. Og jeg hadde jo gode kamerater som jeg egentlig kunne snakke med, men jeg bare tørte ikke. Jeg tenkte, det blir for dumt. Men jeg tror det er mange liksom, gutter som kan relatere litt til den der klasseklovnen. Altså jeg også kan, når du sa det, så kan jeg absolutt relatere til mye av det. Og liksom sånne ting som, også når jeg tok en sånn DTS, da, eller bibelskole på en måte, at det var noe av de tingene som dukket litt opp hos meg også, da. At jeg så liksom, at jeg husker til og med
at jeg har alltid liksom vært likte Lego og spill og liksom vært litt sånn han morsomme fyren i klassen som gjorde mye, hadde liksom mye venner og noen fiender på en måte, for at man blir liksom polariserende da, ikke sant? Og så det er noen som synes det er funny, og så er det noen som bare synes du er den mest irriterende personen i verden. Og noe som jeg skjønner, det er fair på en måte, men jeg husker og jeg også, det med konsentrasjon synes jeg kan bli slitsomt over lang tid med skole og sånne ting. Så jeg fikk liksom stressball av rektor og whatever, satt masse og tegnet på barneskolen. Men jeg husker på den bibelskolen, så var det en gang jeg gikk ut av timen, og jeg hadde en Rubiks kube som jeg satt og puslet litt med for å ha liksom et eller annet å fikle med. Da. Og så var det bare ei som sa på tull at se, der er Ludvig med alle lekene sine. For jeg hadde med, og da jeg begynte å gråte etterpå. For da hadde jeg liksom skulle ha en mentorsamtale. Jeg bare kollapsa i tårer, fordi at det traff en sånn strenge hos meg da. Hvor gammel var det her? Var det her? Ja, det her er bare 3 år siden. Jeg var 20 da. Ja, ikke sant? Og bare fordi at noen kommenterte på en Rubiks kube og sa at det var leka med, liksom. Men ikke sant? Litt sånn for meg da at man er jo et geni hvis man klarer en Rubiks kube. Liksom. Du aner ikke hvor mange steder jeg har lagt. Nei da, men ikke sant, mer det at kanskje den der maska, at jeg innså at jeg har hatt en litt sånn maske som ble brutt da, om at jeg på en måte, eller kanskje ikke maske, men mer usikre, eller sånn insecurity. Ja, liksom, det er jo bare leker. Kanskje litt om at når jeg var så klasseklam, så sant, folk sa jo masse ting, ikke sant, for det, og de tenkte jo sikkert aldri at jeg tok meg nær av det, for at jeg virket bare happy-clappet, som du sier. Hadde nesten ikke et eneste vanskelig øyeblikk i oppveksten, sant? Og folk, det blir så lett for folk å bare si ting da. Og så traff det en eller annen greie, nerve, ja. Som gjorde at, men det er jo bra da, for da får man liksom tatt litt oppgjør med det. Og hva måtte du gjøre, eller hva var oppgjøret for deg, følte du da? Oppgjør med meg? Jeg tror det liksom var å tale litt ut, og kanskje, jeg tror jeg ble absolutt ikke mobba, men kanskje liksom litt ertet noen ganger da. Og jeg også kunne være ertete, og jeg ertet jo på meg med folk, ikke sant? Men så å få liksom, kanskje folk ikke tenker så fort over at som sånn biaser også har følelser da. Og den liksom traff. Og det er også da, det er som du sier, Bling, at det er så lett å møte sånne kommentarer med humor, eller bare børste det av. Skal så litt til å men det påvirker en uansett. Selv om man prøver å tenke, jeg bryr meg ikke. Og så blir man påvirket og såret. Du kan ikke si, det bryr meg ikke. Kroppen din bryr seg ikke om det, liksom. Eller tankene dine, eller hva det er for noe. Men så for deg da, etter du liksom, altså... Du har faket det på en måte, eller i hvert fall... Ja, jeg faket det jo lenge da. Og kom jo også her på Grimerud og følte meg jo deprimert. Og jeg synes det var blytungt de første 2 ukene her. Selv om jeg hadde følt at jeg hadde en type gjennombrudd. Jeg følte jeg hadde fått oppleve Guds kjærlighet første kvelden på Grimerud her. Så følte jeg at jeg hadde hørt Guds stemme og fått sett bilder og mye forskjellig om oi, Gud elsker meg, og fått kjenne en følelse som jeg aldri har kjent før. Og da var det ingen andre følelser enn kun det å føle seg elsket. Så det var jo en magisk, fantastisk følelse. Ja, for du har vel følt deg elsket før av foreldrene dine og sånne ting, men hva var dette her, liksom? Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er mulig å forklare det. Nei. Det var noe helt annet som jeg aldri har opplevd. Kaller det dypere kjærlighet, eller? Ja, dypere kjærlighet enn det man kanskje opplever av foreldre eller kjæresten sin eller venner. Men at dette var liksom next level, altså. Det var en brutal kjærlighet. Det var wow! Ja. Men der også så følte jeg, ok, jeg følte Gud sa Benjamin, du er fri fra depresjon nå. Og jeg tenkte, fantastisk, nå kan jeg begynne å leve livet. Men også, jeg hadde jo fortsatt mørke tanker og tunge dager, og ville ikke bli sett blant folk, eller være ute, jeg ville bare låse meg selv inn på rommet. Selv under DTS-en. Men jeg måtte tro på det da, tro at jeg var fri, men det var ikke mulig. Jeg klarte ikke etter hvert. Det var liksom... Det kom tilbake, følte du igjen? Hele tiden. Og ok, Gud, snakket du egentlig til meg? Var det din stemme? Jeg trodde jeg kunne høre din stemme, Gud.
Nei, men så det tok lengre tid, på en måte. Ja, det tok lang tid. Ja, for du følte du var fri, men så, åja, det var ikke fri, var eller det var på en måte var en ikke helt reise fri. kanskje, men Ja. det catcha du, eller vanskelig å si Det er kanskje. akkurat det, det var en reise. Og den reisen begynte, tror jeg, den kvelden Gud sa, nå er du fri. Fordi da tok jeg tak i det også. Jeg ble anbefalt om å søke psykolog. Jeg tenkte sånn, what? Psykolog? Aldri i livet. Da er man fyller hjerneskade hvis man gjør det, tenkte jeg. Da sliter man. Da er du gæren, liksom. Ja, Da må da, er du- det fillen, da kan du like så godt bli innlagt, tenkte jeg. ja. Ja, Så da bare Faktisk. ringte du og innla deg, eller? Ja, jeg la meg. Så- rett inn på Sanderud. Ja. Men jeg tenkte, ok, det skader ikke. Det var en vis mann som sa, hvis du brekker beinet ditt, så drar du til legen. Og det er ikke noe problem. Så jeg tenkte, greit, Den er faktisk god, da. ja, Den er faktisk sånn, ja. jeg bare tenkte, ok, kanskje det er greit. Så gjør jeg det, og har hatt flere samtaler med en psykolog, og bare tenkt, wow, jeg kan tenke alle burde gjøre det, selv om man sliter eller ikke. Ha noen å kunne snakke med, som du ikke kjenner. Og som det er blitt mye lettere å snakke med en annen person, og stille gode spørsmål, ting man aldri har tenkt på før. Og så finner man ut av det. Og jeg tror oppriktig at Gud kan også helbrede en med en gang. Men jeg tror også at Gud har skapt mennesker til å være med på en helbredende reise. Og at ja, man må snakke om ting også. Og ja, få fram det ekte. Ja, for vi ser jo det igjen og igjen, den reisen med liksom fellesskap, folk hjelper hverandre, folk connecter liksom, oi, nå er jeg med som et fellesskap, og jeg tror virkelig Gud har et DNA i det, altså. Det er jo, du ser jo i Bibelen igjen, DNA med at du blir helbredet, liksom, men også et dyp DNA med at han har skapt oss til fellesskap. Jeg føler jeg har sagt det liksom så ofte. Og jeg synes det er så viktig å liksom bare tro på det, og ha liksom, ok, det er ofte en nesten, jeg vet ikke om det er bedre, men det er i hvert fall en sinnssykt god løsning med å stole på hverandre og bruke hverandre. I stedet for at jeg for eksempel sitter her og liksom skal gjøre podcasten helt alene. Droppe gjester, og så skal jeg bare ha en podcast alene, liksom. Ja, det hadde jo blitt kjedelig. Ja, ikke ikke at du er en dårlig person. Gutter, er jeg god, eller? Ja, men det er jo noe i det, liksom. Ja. Bruke Ludvig, bruke liksom gjester, og liksom, søren, det her er liksom, det er en god, vi kan få så gode samtaler, gøye, og kreativitet og samarbeid. Jeg digger det, altså. Ja, og det er ikke sant, det der verset om at we see in part and we prophesy in part. Altså det er veldig tydelig også at vi har ulike gaver også, sant? At noen har en gave og er flinke til å snakke med mennesker, stille spørsmål og se liksom, og lytte godt da. Og jeg også, alle har jo gått gjennom ulike tanker, og alle har jo gått gjennom ting, sant? Og jeg også liksom husker det var en gang jeg gikk med masse tanker, og så hadde jeg en annen vismann som sa til meg, liksom, han spurte meg, ja, Ludvig, hva vil du? Vil du bli kvitt disse tankene, på en måte? Og så sa jeg, ja, for Guds skyld, jeg har lyst til å bare bli kvitt styret. Og så sa han til meg at det er kanskje ikke alltid at Gud ønsker å bare fjerne problemene fra livene våre, da. Det er kanskje ikke alltid at han ønsker å knipse, sånn som du sier, han kan det. Gud er allmektig. Han kan gjøre hva han vil. Men kanskje så er han mer på utkikk etter å bygge karakteren vår gjennom å vise at han er med oss hele veien, da, sant? Og gå gjennom ting, ikke bare vi kommer borti et eller annet, så bare fjerner han det. Ja, forsvinner. Ja, og mamma har alltid, ikke sant, alltid hatt en sånn illustrasjon for meg om at ikke sant, hvis du har en prikk, et problem, og så hvis du går rundt den prikken, så blir det på en måte bare, den blir større og større, til slutt blir det en stor krusedull, ikke sant, kontra å bare gå rett gjennom, og bare deale med problemene, ikke gå inn grøten. Og det også, tror jeg liksom er viktig å tørre å gå litt sånn head on, og ikke bli redd og få panikk med en gang problemer eller tanker og sånt dukker opp, da. Ja, for det jeg ser er det som er et spørsmål, for derfor jeg likte det spørsmålet vi stiller, men det er jo så mye lettere å bare fake det. Ja. Det er jo så mye lettere å bare, som du liksom, 1,5 år, hvorfor gjør man det, liksom? Det er derfor jeg lurer litt på det, liksom. Det er sånn, hva gjør at du skjønner du har nesten gode kompiser som du kunne sagt det til, men så er det den tanken som bare, nei. Ja, man vil jo ha et godt rykte på seg. Jeg personlig har brydd meg veldig mye om mitt rykte. Hva er det folk sier om meg? Og hvis jeg blir sett på som en kjedelig person, en deprimert person,
så er jo ikke det noe gøy å ha på ryktet sitt. Og han sutrer alltid, han negativ, og det er ikke noe gøy å få høre det av noen andre igjen. Så jeg tror også det som blir framstilt på sosiale medier, blir framstilt overalt, at alle har et perfekt liv. Og jeg tror det er jo det vi vil ha. Vi vil jo ha det fantastisk og bra. Ja, man ønsker det, selvfølgelig. Men realiteten er at man har det faktisk forferdelig av og til. Og ja, det er helt vanlig. Og da må man deale med det, tenker jeg. For å, som du sier, bygge karakter. Jeg tror det er det Gud vil at vi skal få en enda bedre karakter. Og ja. Jeg tror på en måte han er mer opptatt av karakteren vår enn endepunktet, da, sant? Altså, jeg tror Gud sier, hvis du, sånn som du sier, du opplever at du er kalt til å jobbe med musikk, og produsere musikk, og gjerne med liksom store folk, artister og sånne ting. Og så tror jeg igjen at Gud, han absolutt, han kaller oss til ting, og han har drømmer og planer for oss. Og så tror jeg ikke det plager Gud at vi bruker litt tid på å komme dit, sant? Og at vi, du ser også på de bibelske figurene, at Gud, han bygger, altså Moses delte ikke Rødehavet dag 1, sant? Og disse tingene, og vers om at vi, ikke sant, vi være trofast i det lille, så skal vi være trofast over de store tingene. Ja, så får man, Ja, eller så skal det bli satt over større ting. Ja, det er noe sånt som man sier. Men den maker så mye sens, fordi det er på en måte det jeg merker med den visdommen der, er at bare det hvis du gjør, hva kan jeg si, i det skjulte, det var det du sa en gang, det skjulte, hvis du faktisk gjør det gode i det skjulte, da skjønner du at da kan du faktisk ha mye mer, da kan mer, hva kan jeg da, ansvar i det store, fordi da kommer du faktisk til å fortsette i det store, for det er egentlig helt likt. Det er ikke at, i det skjulte kommer jeg til å lyve litt, men i det store, da kommer jeg til å gjøre det dritbra. Da kommer jeg til å ikke lyve, ikke være fake, men i det lille, da kan jeg fake litt, for det er jo så lite å si. Ja. Men det er absolutt det motsatte. Hvis du klarer det her, så da er det naturlig her oppe, liksom. Og det med at min mor har alltid sagt at helliggjørelsen ligger i krokene. Ja. Sant? Ikke når vi vasker, når vi feier, når vi tørker støv, whatever, ikke sant? Ok, krokene. Det er der du liksom ser forskjellen på... Jeg tenkte en krok, Nei. En krok. En krok når du er i vasken. Ja, det er liksom det lille som ingen ser. Ja. Ja. Altså, ikke sant, hvis du tar bilde av et rom, og du ser at liksom kroken er vasket av kontra så det sier mye om personen da, som har vært der. Og man rydder opp etter seg, ikke sant, og man... Ja, det er så mange eksempler i hverdagen, og sånne små ting man gjør. Og så er det store ting man må stå i også. Absolutt. Men så det er kanskje ikke ett svar på liksom, det var dette som var nøkkelen for å komme ut av depresjon, liksom. Ja, eller hva var reisen videre? Jeg vet ikke. Jeg tror det er jo mange veier å gå med det, og mye forskjellig. Og jeg tenker også, det er ikke farlig. Jeg tror det er det jeg er også opptatt av å gå gjennom vanskelige ting er ikke farlig. Det er ikke, det kan være skummelt noen ganger, ikke sant? Som har sånne, og faktisk si ut at jeg har hatt tanker om å vurdere liksom ta selvmord, ikke sant? Det høres så sjukt ut. Ja. Og sikkert å få sånne type sterke tanker selv er jo på en måte nesten skummelt å skjønne, er det faktisk jeg som tenker disse tankene? Men jeg tror den prosessen man går, og tørre å tro på at ok, en dag så står jeg mest sannsynlig og ser tilbake, ikke sant, og har gått, og når man snakker med folk som har gått gjennom vanskelige ting, så er det de som på en måte har altså en annen type erfaring enn det vi har, for vi har ikke gått gjennom det samme. Ja. Det jeg ser i etterkant er jo at jeg har fått lov til å bety noe for noen andre som har stått i det samme, og at da har jeg noen tips og triks, ikke sant, som man kan komme gjennom med. Og det er jo så tenk at jeg får lov til å bety noe for noen andre. Altså, insane viktig, liksom. Og jeg tror ikke jeg hadde kunnet betydd noe for noen hvis ikke jeg hadde tatt grep og jobbet for å faktisk bli bra da, og bli oppegående, for å si det sånn. Ikke at man ikke er oppegående hvis man er deprimert eller noe sånt, men bety noe for noen andre er jo det som er en god følelse, det også. Og
I hvert fall når du vet kanskje hvor tungt og hvor fortapt, eller hvor Ja. liksom Man kan mørkt det var forstå for deg. en. Å være en stemme, for hvis du hadde for eksempel hørt det når du var i KVS, hadde det liksom, tror du det hadde liksom klikket nesten for deg, og da kunne du nesten få startet der nesten, hvis noen hadde kanskje vært ærlig med deg, og fortalt reisen litt, liksom. Det kan være. Mm. Men jeg var så veldig på at jeg skal ikke snakke med noen om dette her. Ja, du var bestemt nesten. Ja. Ja. Og veldig sta, og ok, ingen skal få vite at jeg har det tungt. For du skal presse vekk, og da blir det borte. Ja, da går det bort etter Det hvert. er jo. Men det er det jeg liksom føler at yngre, eller om det er den visdommen, man må skjønne at det er umulig, liksom. Og så når man har fått hørt flere ganger, jeg har ikke hørt det i familie, men av venner og andre, sånn, ok, en mann skal ikke gråte eller dele følelser. Vi skal bare stå i det, og så bare gå. Og så blir det bra til slutt, liksom. Men jeg har jo sett i etterkant at alt jeg har pushet bort hele livet, kommer tilbake. Og da må man jo bare få fiksa opp det, ikke sant? Ja, for det er litt kult, for det måten du sier på, for jeg hører Jordan Peterson, ofte han er en psykolog, eller at han har mye tanker på det her, og jeg ser en veldig kul måte han har sagt på at når du får løgntanker, så sier du, det har jeg ikke, og da snakker han også om at du har en sannhet, og du twister sannheten til å si at nei, at jeg har det dårlig, nei, jeg har det godt. Så du vrir sannhet, altså du vrir liksom sannheten i verden, liksom. Altså for meg var det en veldig kul måte, du vrir det vekk, og så bare går det til neste ting, så vrir du vekk, men til slutt så, du kan ikke forandre en sannhet. Det kommer til å bounce tilbake uansett. Du kan ikke forandre liksom reality, som man sier da. Du kan ikke late som at du har det bra hvis du ikke har det bra. Yes. På en måte. Ja. Og jeg tror det var liksom, jeg tror koden for han er sånn, det kommer til å bounce. Og du må bare prøve å forstå at du som en liten person kan ikke change reality. Hvis du tror du kan det, ok, da noen år så håper vi kanskje at du ikke tror det, ikke sant? Og den synes jeg er en kul måte, og det blir jo det du fortalte her, at du prøvde det som jeg har hett 1,5 år, og så begynte kanskje noe å gleppe litt, liksom da. Og så krever det jo en ydmykhet også da, ikke sant? Og det å bare, og en ting er liksom på temaet med depresjon, men bare det å, som du sier, å innrømme at ok, ting er ikke akkurat sånn som det burde være, ja, og jeg tror det er også Jordan Peterson eller en eller annen som snakker om et sånn der konsept om å ha en shadow self. Altså, har du hørt om det? Jeg har hørt noe om det. Ja, liksom at man, altså, i mitt liv så har jeg en utgave av meg selv, min hverdag, mitt liv, mine talenter, som jeg gjerne skulle levd opp til. Altså, jeg skaper meg en ideell Ludvig. Han er dritgod på snowboard. Han er superkarismatisk. Han får til ditt datt, alle mulige ting, på alle mulige arenaer. Og det er på en måte reelle ting som man ønsker, ikke sant? Man ønsker å bli en bedre ektemann, man ønsker å bli en mer rutinert person, ønsker å trene, stå opp tidlig, bli god på masse ting. Naturligvis, så det er ikke at det er noe galt i seg selv, men man skaper en sånn her utgave som er sånn. Og så er det den personen jeg sammenligner meg selv med hele tiden. Altså, det er nesten som at min ekte meg blir skyggen av denne fantasifiguren. Og det er jo det som blir fryktelig slitsomt. Det er derfor jeg har liksom tenkt på når vi snakket om det, hvordan kan du forklare det? Skygge av seg selv. Ja, Dritbra, og altså. den skyggen er for alltid ting til da. Ja, og det er derfor du tenkte, åja, jeg kan ikke si det. Åja, fordi the ultimate bling, han skal ikke gjøre det. Ja, og jeg husker bare, altså, når jeg var på min DTS, så var jeg i Papua Ny-Guinea, som misjonstur. Og så ble vi en kveld der, så ble vi rana med skytevåpen. Så det kom rett og slett, vi var oppe i fjellene, oppe i en landsby, også i en bambushytte, og 4 menn kom inn på natta, rett etter å spise middag med gevær, og det var liksom, alt gikk kjempebra i Østland, ingen skutt, liksom ingen skada. Men det ble liksom 1,5 time nesten, hvor vi ble gisler da. Og jeg trodde jeg var helt overbevist om at de skulle dø, ikke sant? Det ene øyeblikket så sa de at de skulle skyte oss og kaste oss i elv, og andre øyeblikket så skulle alt gå fint, så lenge vi ga dem tingene våre da. Men så lang historie kort da, det her er jo egentlig på en måte en lang historie, og kanskje mitt største vitnesbyrd nesten, om hvordan det der gikk så bra. Men da husker jeg at vi ble sendt til en sånn her misjonærcamp dagen etterpå, og vi fikk liksom et kriseteam, og når vi kom tilbake til Norge så fikk vi liksom psykologer og terapeuter og gruppetimer, og det var så voldsomt, ikke sant? Og jeg husker jeg fikk et sånt ark hvor det sto liksom
ting som vanlig å føle på etter en traumatisk opplevelse, eller sånn, eller liksom ting du burde gjøre når du traumatisert, og ting du ikke burde gjøre. Og så bare fikk jeg 2 av 4 ark, og det sto liksom, altså til deg som traumatisert på en måte. Og så tenkte jeg, men i alle dager, det her passer ikke meg, liksom, Ludvig, jeg ikke en traumatisert person. Jeg har det egentlig bra. Og da det skyggen igjen du på en måte imiterer. Ja. Men så skjønte jeg at, og så husker jeg på en måte, jeg kanskje dealet med de første dagene her, så bare kødda jeg mye, ikke sant? Og det helt sykt å kødde med sånne helt drøye ting. Men ikke sant, man coper litt forskjellig da. Og så var det plutselig en dag at jeg liksom får kødda med de tingene, og så synes ikke jeg det var morsomt. Det var ikke sånn at jeg ble offended, liksom. Men det bare var ikke morsomt. Men poenget mitt da, at det var så rart å se på et ark at som jeg fikk fordi at jeg var traumatisert, og så det bare matcha ikke i huet mitt. Men, det interessant. Men så skjønte jeg husker jeg satt ved siden av på en sånn stol og snakket med en av de som på gruppa mi som hadde vært med og opplevd det da. Og så skjønte jeg bare, vet du, jeg tror faktisk det litt viktig at jeg tar det litt seriøst. Naturligvis, ikke sant? Det jo en syk opplevelse. Men jeg tror det var litt viktig da, å faktisk velge å ikke være redd for å konfrontere. Ok, det her faktisk en seriøs hendelse. Sant? Det her faktisk en alvorlig ting som burde deales med. Og så gjorde jeg det, og så har det jo gått kjempebra. Men igjen å på en måte tørre å legge litt ned den der ideelle Ludvig som ikke sliter, hvor alt enkelt, ikke sant? Og så, ok, tørre å gråte. Ja, for hva gjorde du da når du skjønte, jeg må tørre å strege inn i da? Som du sier, var det da, ok, prøve å føle, eller vil du bare naturlig snakke med psykolog, liksom? Ja, jeg tror liksom bare å faktisk ta de tingene litt seriøst, da, ikke sant? Altså når det står liksom, vær obs på at ikke gjøre sånne ting, eller liksom, pass på å holde deg litt fysisk aktiv, og ikke liksom, være alt mye alene og sånne ting, da. Og det å faktisk innrømme at, ok, jeg ikke et supermenneske som bare kan stenge ut alle følelser. Og det ikke et mål engang. Ikke sant? Man tenker at, det kanskje litt sånn som menn, at vi tenker at det et mål å ikke vise følelser. Det litt sånn ideal. Ja. Veldig lett å ha ideal. Og så det jo at jeg tror naturligvis at det mindre ting som leder oss til tårer, som en stereotypisk mann, da, ikke sant? Eller en gutt, at det ser jeg bare som gift også, at det du kan se en film, og så sitter kone med og gråter, og jeg tenker, hva skjer liksom? Griner du? Hva det du driver med, du? Ja. Det unødvendig. Her har vi en koselig kveld. Ja, så Du driver og sutrer. Skjønner ingenting, liksom. Ja, men man kan bli sliten av den der skyggefiguren sin, altså. Og jeg tror alle har en Det så sånn. mye løgn inni det. Ja, og sosiale medier, du nevnte det, ikke sant? Og det jo en måte å fore opp under den der shadow self, da. Altså, du reinforcer, du styrker den tanken om at her det en utgave av meg som får det til. Så, nei, men det veldig, veldig slitsomt. Ja. For jeg synes det interessant også med deg, liksom, hvordan føler du at du måtte litt fri fra den depresjonen, eller liksom, fra det nå, liksom? Ja. Eller hvordan snakker du om det egentlig i livet ditt? For du nå... Du lov å si nei. For det som jeg synes interessant, at det lett å liksom, nå jeg ferdig med det, og så, nå det perfekt, men da hvis det kommer noe tilbake, da, hva gjør du da? Eller har du opplevd det, for eksempel? Eller hvordan har reisen vært? Jeg har jo Det var en kveld jeg møtte en type som ba for meg, og så der vi hadde en samtale, og han mente det var noen lenker og litt forskjellige greier, i at det var en generasjon-ting som kunne være lenger tilbake i generasjon, at det måtte vi bare først bryte, så vi ba. Hva kaller man det? Generasjon... Generational curse på en måte noe... Ja, det på en måte, det blir et ord kalt det. folk bruker da, men ja. Så vi bare ba, og så kjente jeg et lys inni meg, bare tennes, og så bare ble det superlett. Og da hadde jeg jo allerede jobbet lenge, mange samtaler med folk og med psykolog, og tatt steg og valg for å komme seg bort fra det da. Og pluss da en bønn. Supersimpelt. Det var en supersimpel bønn. Og han typen her kan være veldig mye på scene. Noe folk har ofte blitt redde for denne mannen. Okay. Jeg har hørt i hvert fall. Veldig karismatisk, liksom. Ja, så, men i denne samtalen så var han bare helt rolig og bare veldig kjærlig. Og så ba vi, og så får jeg igjen typ kjenne en Guds kjærlighet
kanskje ikke så intens som første gang jeg fikk oppleve Guds kjærlighet. Og etter det så har jeg bare kjent frihet i det, og ikke vært deprimert. Og jeg tror det er viktig å skille tanken med å ha en tung dag og være deprimert. For jeg tror det er veldig lett å bare, nå er jeg deprimert, nå er jeg tilbakefall, nå er livet tungt. Men man har bare en tung dag, man har sovet dårlig. Og så er det noe som påvirker en, at man har lite søvn en dag. Og faktisk kunne skille disse tingene, og ikke gå inn i gravet seg ned. Nei, nå er jeg nede i høl igjen, ikke sant? Nå har jeg det forferdelig. Men ok. Så man blir jo nesten mer stresset av og frykten for å falle tilbake gjør at man liksom bare rusler bort til det selv nå, sant? Ja, men hva, for det her vet jeg at folk liksom lurer på, men hva gjorde at den lille bønnen, hva er det liksom? Eller hva tror du liksom det kan være? Jeg vet ikke. Jeg tror Nei, jeg vet ikke. Men når du delte om han som ba for deg, at du kjente dette lys inni deg, var det liksom øyeblikket du følte du slapp 100%? Eller? Ja, jeg tror det. Jeg har ikke kjent det siden, og hatt de syke tanker og mørke tanker på det før. Så det var liksom akkurat der det bare... For det er kanskje ikke alle som opplever en sånn knips-moment, sant? Hvor og det var jo det jeg trodde skulle være første gangen, da jeg hadde et møte med Gud, fikk oppleve hans kjærlighet, og jeg følte han sa, du er fri fra depresjon. Da trodde jeg at det var en sånn. Men da var det jo en lang reise. Det var ikke superlangt, 1,5 år. Det er jo ingenting. Men når du er i det, så er det sikkert Men når man er i det, så er det evigheten. Ja, når du er 20 så føles det litt. Ja. Men da var det sånn. Men da tenkte jeg ikke at det var en sånn. Da tenkte jeg, ok, nå er det bare en ny runde, tenkte jeg. Men at jeg får lov til å ta med Jesus inn i det, og ikke stå alene i det. Jeg tror det var det som var liksom, at jeg forstod det endelig, at Gud vil faktisk være med meg og stå i det. Så litt mer kjøtt på bein, så du liksom kunne liksom, når du opplevde det, bare, ok, du egentlig trodde på en sannhet enda dypere, tror du? Det kan være, ja. For det føler jeg ofte noen ganger, hvis jeg har hatt en erfaring med Gud, og jo mer, når jeg føler hvis den er sterkere for meg, så er det en tro inni meg som bare enda dypere, sånn der jeg bare, du kødder ikke med Gud, liksom. Fordi jeg føler å forstå, eller i hvert fall litt nå, at det er så stort, da. Og så, jeg tror også den tanken om at ok, så lenge bare den tingen her blir grei, altså, ikke sant, så lenge jeg bare den der depresjonen går bort, eller bare så lenge disse tankene forsvinner, da kan jeg liksom begynne å leve livet. Du sa egentlig litt sånn i sted, så jeg kan også relatere til, jeg tror veldig mange kan relatere til det, at så lenge bare denne tingen hadde vært annerledes, eller denne situasjonen hadde vært sånn eller sånn, så hadde alt vært perfekt. Og så, igjen, vi søker kanskje alltid det, da, at alt skal være perfekt, men så igjen, jeg bare husker så godt Ole Se når han sa at ikke sant, Gud heier på oss, heier med oss, feirer med oss på toppene, og så blir vi kjent med han i dalene. Det er et eller annet der som bare gir så mening, og som jeg tror igjen, at det er ikke farlig å være i dalen. Og som du sier, ok, det tok 1,5 år, for noen tar ting kanskje 6 måneder, for noen tar det kanskje 6 år, og så vil vi på en måte alltid at ting skal fikses nå. Men det er egentlig en sånn der fred, kjenner jeg, når jeg slår over på tanken om at, vet du hva, hvis jeg går gjennom ting, hvis det er en tung periode, hvis det er en sånn situasjon som jeg bare egentlig vil at skal forsvinne, ok, så jeg kan være helt sikker på at Gud kommer til å lære meg et eller annet. Og ikke belære meg, sant? Det er ikke at, at Gud liksom bare gir Bling en depresjon, sånn at, for det er viktig at han liksom får litt pondus. Får litt muskler på... Ja, litt pondus, sant? Nei, det er ikke det. Ikke det hele tatt. Men det er det jeg bare vil si til de som hører på, at ok, går man inn i en vanskelig ting, så er det lett å høre, ta med Gud inn i det. Og så, ok, hvordan ser det ut? Betyr det at jeg skal lese Bibelen? Betyr det at jeg må be? Betyr det at alle disse tingene? Og så tror jeg på en måte, vet du, det her, de spørsmålene, hvis du sitter og har de spørsmålene nå, så tenker jeg, vet du hva, du er helt inne på det. Du er helt inne på riktig spor. For det er der det begynner, når man begynner å trekkes inn til Jesus. Og så får man alle de praktiske spørsmålene.
og jeg sliter med depresjon, hvordan kan jeg be? Hvilken bønn ba du spesifikt, ikke sant, for å bli satt fri? Ja, kan jeg repetere den, og så ja. kommer jeg til å oppleve det. Ikke sant? Og så er det ikke sånn det funker, men jeg tror liksom når man begynner å få disse spørsmålene, så begynner man allerede å på en måte lengte etter den friheten, og man skjønner at, ikke sant, det står at sannheten setter fri, og vi har friheten i Jesus. Jeg kan love deg at svaret finnes. Altså, du begynner ikke å vri om til at nei, det går fint. Du begynner å vri opp og si yes, jeg sliter, eller jeg... Jeg lover at Jesus kan helbrede deg. Ja. Jeg lover at han kan det. Og det tør jeg love, for at jeg kan stå med hånda på Bibelen, og vi leser hvem Gud er der, da, sant? Ja. Og hvis man kombinerer de løftene om at ok, det er frihet, det er helbredelse, Gud har et ønske om at vi skal gå fra glory to glory, og det betyr ikke alltid sukkerspinn og marshmallows, og alt er bare søtt og gøy og ingen utfordringer. Noen ganger så er det nesten tvert imot, at vi går fra seier til seier, da. Vi dealer med en vanskelig ting, og så blir vi sterkere, og så går vi gjennom en ny sesong, og så blir vi sterkere. Tenk om det er glory to glory. Ikke at det bare er noen ga meg en bil, og så fikk jeg plutselig 100 000 inn på konto. Ikke sant? Ja, det er glory, liksom. Nei, kanskje ikke det er sånn. Ja, for det er det som jeg digger når du sier det, for det er på en måte den folk vil ofte ha den gå etter den skyggepersonen sin, og liksom, ok, Gud skal liksom hjelpe meg til å gjøre det der. Men så ser jeg også samtidig i kulturen vår er at vi ønsker å leve lykkelig og alt sånt, men vi vil ha noe ekte. Og de to funker kanskje ikke alltid liksom like sånn. Jeg føler at det er to liksom ting som folk bare, men jeg vil ha det ekte, jeg vil ha, finnes virkelig Gud, eller er det fake eller ikke? Og det er der jeg liksom digger med at vi kan se gjennom liv og erfaringer at Gud er også med da gjennom livet ditt, ikke bare på toppene liksom. Og det er det jeg digger med liksom, kulturen vår har mye mer nå greier med, liksom, jeg kaller det sånn bullshit radar eller radar. Og det føler jeg at det er det jeg liksom liker med at vi kan virkelig vise at det er ikke bullshit med Gud, liksom. Fordi han er i disse dalene. Men Instagram-personene dine er kanskje ikke alltid med deg i disse dalene, fordi de har ikke noe som å vise deg, men han er der liksom i dalene og kan vise deg den virkelig ektheten gjennom hele livet ditt. Da. Og det er i de der dype lengselen og store spørsmålene. Ikke sant? Hvordan kommer jeg ut av dette? Det står at vi skal spørre om visdom, og vi skal få det. Ikke sant? Det står i Bibelen. Ok, men Gud, jeg opplever ikke det. Ikke sant? Jeg opplever ikke å finne ut av depresjonen. Jeg opplever ikke å få svar på disse spørsmålene. Men det jeg har merket da, at ok, det er i de spørsmålene, i den smerten, at mine bønner bare blir ekte på en helt annen måte. Så se rundt deg etter gode mennesker. Det er det fellesskapet Gud ønsker, da. Person som du møtte der, kom til et sted som kunne, altså det er personer igjen, da. Vi har en Gud, men han ønsker også han ønsker forholdet med, at jeg har forhold med han Gud, men har jo skapt folk til å være sammen nå. Det er en balanse der. Men du sa det at den uka hvor det var snakk om livet med Gud, den betydde mye for deg. Ja. Liksom, oppsummert, hva var det hvorfor var det så viktig for deg? Det er jo å forstå at livet med Gud er gøy. Ok, det kan være tungt, men da har man med Gud, som er skaperen av universet, på laget sitt, som bare backer deg 24/7, 365, ikke sant? Det er liksom, så betryggende. Og livet med Gud, jeg kan invitere han inn i livet mitt hver dag. Hver morgen så bare ber jeg, ok, Gud, kom inn i livet mitt. Noen morgener så glemmer jeg det. Men, alltid invitere Gud, og ikke føle at man må gjøre masse for å please Gud, for det er ingenting vi kan gjøre for å egentlig gi han den æren han fortjener. Og det er bare superenkelt. Det er bare den der barnetroen som bare kommer fram om og om igjen når jeg snakker med Gud. Hva kan jeg gjøre? Og så bare liksom, jeg føler Gud sier bare, ja, tro på meg, elsk meg, og bare ta meg med inn i livet ditt. Og det har vært flere ganger jeg bare, ok, Gud, hva har du gjort i dag, liksom? Og så plutselig bare føler jeg, hører sterkt sånn, i Brasil så jeg 15 000 liksom lovsynger meg, og jeg har jo ikke peiling, det kan være mine egne tanker, ikke sant? Men jeg velger å tro det, ikke sant? Og bare, det skjer ting i Brasil, føler jeg Gud sier.
Og bare, ja, superenkelt. Gå turer, ta med Gud, og så be litt, og så nyte det som er ute i naturen. Jeg elsker naturen og fjellene og alt sammen. Så det skulle flytte til LA er jo litt sånn jeg Det er noen liker jo fjeller, da, men fjellene. det er litt varmt. det er noe, ja. Ja. Men nei, så jeg tror det var når den uken var, å forstå at jeg trenger ikke gjøre masse for å bli elsket av Gud. Jeg kan bare gjøre det enkelt og overgi meg til Gud hver dag. Så tror jeg så at Gud vil vise folk og vise meg hvis det er noe jeg skal gjøre, og valget jeg skal ta. Så tror jeg at Gud vil tale og vise i det. Ja, for hva er det du gjør nå, liksom, for meg? Så er det et spørsmål liksom, med hvordan hjelper det deg selv nå fremover med liksom ikke liksom, du har på en måte faket det før, men nå, hvorfor faker du det ikke nå? Eller liksom, hva gjør at du kan være ærlig og ekte, liksom? I liksom, når for eksempel du sier, hvis du har fått et lys og sånne ting, men nå fremover er det på en måte, hvordan er det å ha på en måte en sånn mer ærlighet, føler du? Det er jo, jeg tenkte på det i sted, sånn, hvis man har spilt Call of Duty, og så blir man stabba, så blir man setbacka til et annet dårligere våpen. Yes, ja. Jeg ser jo på det, å være falsk ser jeg som en setback, fordi du kommer til å komme tilbake, og ja, det er 2 skritt tilbake og 1 fram, og ja, du kommer ingen vei med å være falsk. Hva er det man pleier å si? Løgnen kommer alltid tilbake, eller noe sånt. Ja. Jeg hørte i hvert fall rykte på gaten at de sier det. Du må ta den. Så jeg bare sier det. Men nei, jeg tror det bare være sann og ærlig, og tørre å vise at man er følsom og kan ha en tung dag, at det er helt fair. Og hvis noen dømmer deg ut ifra det, så er det kanskje dem sitt problem å ha noe å jobbe med. Hva gjør du? Sier du det til folk, liksom? Eller er det bare tull, liksom? Jeg er bare meg selv 100%. Jeg trenger ikke å prøve å være noe annet for å please noen. Gud elsker meg, jeg har funnet min identitet i Gud. Jeg tror liksom det er tingen, å forstå hvem man er i Gud, hvem har Gud skapt meg til å være, og det er å være et barn. Liksom barnetro? Hva legger du i det? For jeg føler man kan si det, men hva legger du når du har på en måte barnetro? Det er jo, hva tenker du da? Liksom? Eller barnslig tro, på en måte. Barnslig, ja. Kanskje det er bedre. Man bare tror. Jeg tror jeg har møtt så mange barn, eller når jeg var liten selv, kameraten min, han ville ha nattbønn, han ville be. Han var ikke kristen, kom ikke fra en kristen familie. Men jeg tror det er en sånn tro som bare ligger der. Jeg tror at Gud er liksom konge over alle konger. Og jeg tror det barn gjør jo ikke masse, de kan jo ikke så mye heller. De kan jo ikke kjøre bil, hvis ikke du er et geni. Jeg kunne kjøre bil. Kjøre bil. 25 år, kjørte bil. Pappa, tommel opp, ja. Så de er bare simple, de har det gøy. De elsker livet. Så vurderer de ikke så det er ikke så mye om og men, kanskje, da, sant? De tenker jo ikke hva som skjer om et år. De lever jo den uka, men egentlig et barn elsker livet. Og bare leker og har det gøy. Det er på en måte å se det gode i livet istedenfor det dårlige. Ja, for det er litt liksom, for jeg merker det, jeg har jo unge selv nå, og jeg merker det hvis jeg har hatt en litt sånn dårlig connection, eller vi var på en måte kranglet, eller liksom, og så er det liksom 1 sekund etterpå nesten, så er det bling, og så er det noen hit, da er det på en måte, ok, nå skal vi De tenker på bling, var det det du sa? Ja, de tenker på bling. Men det er den liksom barnetro, at du bare, ok, der skjedde, boom, ok, nå skal jeg gå og leke, nå skal jeg løpe til dit, og det er liksom, jeg tenker liksom, hvorfor, du føler ikke noe etterpå, altså, ok. Det er sånn litt barnetro, at du bare, ok, du bare går videre kanskje, og tror det beste. Jeg merker at hun tror alltid det beste, for å si det sånn. Ja. Ha det gøy. Det er ikke noen grunn til å skulle stresse og lage kaos. Og jeg gjør det av og til selv, altså. Det er ikke det at jeg er perfekt på det, men jeg bare prøver å minne meg selv, ok, ta det rolig, leve i nuet, ikke sant? Og hva kan jeg gjøre for Gud i dag? Kan være jeg ikke lever om 5 år. At jeg heller er i himmelen og har det full fest der, og koser meg der. Party! Men så da er det viktig å bare leve i nuet. Hva kan jeg gjøre for Gud i dag? Ja, for jeg føler det er sånn, jeg synes det er så viktig å bare finne ut liksom, hvordan, for det er så mange som lurer på liksom, men hvordan kan det være den ekte, liksom? Men jeg skjønner at det er på en måte den erfaringen du gjør, og den opplevelsen med at ok, nå er det slippet tak, nesten sånn generasjon-greie, og så liksom, så jeg skjønner jo at det er en måte, hvordan kan du forklare full frihet, liksom? Det er jo
Det er nesten bare en dyp forståelse. Ok, jeg kan være lei meg, liksom, eller en dag, liksom. Jeg husker vi har jobbet litt sammen, liksom. Ja, ja. Og da merket jeg, det var en dag du var på en måte, ja, nå var det litt dårlig. Og da tenker jeg, shit, det er liksom, det er det jeg håper at folk kan være. Nevne at, ja, i dag er det litt sånn tyngre. I stedet for å komme sånn, hei, yeah. Ja, det er tyngre, men fortsatt gjøre en god jobb. Og gjøre det vi skal. Ikke la det påvirke oss og bli bare super nedfor. Og... Ok, det er lov å bli nedfor, men lev. Det er jo en... Det var en syk kamerat av meg som sa, er det ikke deilig å være litt deprimert da? Da kjenner du at du lever. Da har du i hvert fall følelser, og du kjenner at du lever. Det er det. Og jeg bare, ja, det er fair da. Ja. Vi lever jo. Det er det som er gøy, ikke sant? Det ordet deilig, er det ikke deilig? Ja? Ja, men er det ikke deilig å være litt deprimert da? Da kjenner du at du lever, da har du følelser, selv om det er mørkt og tungt. Men da lever du i hvert fall. Og ja. Det er koden for i dag, føler jeg. Søren. Den er fin. Digg å være deppa. Ja, men det er noe i den der... Digg å deppe litt. Men du vrir det til liksom litt mer kraft nesten, føler jeg, når jeg hører det der. Det er sånn, shit, men man går gjennom forskjellige perioder og liksom... Ja, og så blir man rammet, ikke sant? Man blir jo rammet av ting. Noen mister jo bare familie i dødsfall, bilulykker, ikke sant? Altså, ulykker skjer i hjem, sant? Altså... Ja, det er forferdelig. Ja. Og ja, det er all respekt til de som også har vært deprimert i 10-15 år, og de som mister familiemedlem, mister alt. Respekt til de, og hvis man kan si det sånn. Respekt! Nei, men at man skal ikke ta lett på det sånn. Ok, det er faktisk tungt der ute. Det er folk som har det forferdelig. Og heller være med de og støtte de. Og elske de. Og være med i en lang prosess. Det... Ja. Altså, Bibelen sier den gråt med de som gråter. Ikke liksom alltid, liksom, du skal alltid liksom vri som vi sier da. Vri, ja, bli litt glad da. Men ok, tid for alt har sin tid, ikke sant? Det er jo... Bibelen er ganske smart, synes jeg. Ja, krembok, ass. Det er kremen av kremen, men ja. Stivpisket med multe, den der bibelen der, altså. Ja, det er mye multe på den, sikkert. Jeg gjør det, altså. Det er mange års multe og krem. Det er fin, ass. Nei, men jeg skal bare i tanken om at å gå... Se for deg at du går gjennom Oslos gater, og du bare går ned Karl Johan, og du passerer jo sikkert 500 folk da. 1000 folk, 2000-3000, jeg vet ikke. På god sommerdag. Ja. På god sommerdag. Men ikke sant, hver enkelt har et eller annet som de går og tenker på, som de går og føler på. Ja. Som skjer i livet deres nå. Altså, ikke sant, hvis du går gjennom en folkemengde på 3000, det er garantert minst én person der som har mistet en nær slektning helt nylig. Og det er minst én der sånn, som har suicidale tanker. Det er minst én person som blir mobbet på skolen. Ikke sant? Altså, det er så mange liv, så mange ting som skjer, og vi bare, noen ganger så bare, når jeg kjører bil, så passerer og møter en annen bil, så tenker jeg, jeg lurer på hvor de skal nå. Jeg har en agenda, ikke sant? Jeg er bare opptatt med mitt liv, og nå skal jeg på ditt og datt, og hvis du kjører sent på natta klokka 4, ikke sant? Og du skal hjem fra et eller annet whatever, og så møter du en annen bil, så er det sånn, oi, alle dager, hva er den personen? 4 om natta, hva gjør du her? Ja, i alle dager, hva driver du med? Så er jo liksom men ikke sant, at det er så, og så er vi så hensynsløse noen ganger også da. Det gullet, jeg husker Jordan Peterson også, han hadde et sitat hvor han sa at hvis du vil bli godt likt, så er det enkelt, bare se rundt deg på mennesker som gjør det minste gode handlingen, den enkleste tingen, og så punkterer du det, så drar du det fram og sier, jeg så at du gjorde det, takk for at du gjør det, og så ser du bare folk bli glad, ikke sant? Det er så lett da, og det koster deg så lite krefter og energi, og på en måte glede seg på andres vegne da. Så det også, tenker jeg, er så sterkt å være lys og salt for Jesus. Og smile til mannen eller dama bak kassa, og si takk for turen til bussjåføren, liksom, og så mange ting. Og alle liker å snakke om seg selv. Og det å bare stille spørsmål om mennesker, som, ikke sant, hvor mange blir stoppet på gata og spurt spørsmål om dem, ikke sant? Så på min
eller når jeg har vært ute og evangelisert med grupper eller sånne ting, da, så har jeg på en måte ikke, da går man rundt og snakker med liksom, kanskje 10 forskjellige folk da, på et par timer. Og så for meg så har jeg liksom, ok, jeg har snakket med 10 forskjellige folk, men å bli spurt, se for deg at du går fra A til B i Oslo, og du har liksom en agenda, du er på vei, og så blir du stoppet av noen som spør deg kjempedype spørsmål. Hva er meningen med livet? Tror du på noe større? Tror du på Gud? Og bare stiller deg liksom noen enkle spørsmål, tro ikke for å konfrontere, men tenk så stort avvik i deres hverdag det er, da. Ja. Altså, ikke sant? Vi er så vant til å snakke om tro. Ikke sant? Vi har podcast hver tirsdag, og vi snakker, og vi har kristne folk rundt oss, men med folk som aldri tenker så mye på det, og blir stilt de der spørsmålene, tror jeg setter i gang mye tannhjul da, Ja. hos mennesker. Nye tanker som de ikke har Ja. tenkt i det hele tatt, da. Og det å bare, ikke sant, å bare bli spurt, hei, hva liker du å gjøre? Hva er dine interesser? Hva er du god på? Og så får de lov til å dele litt av Hva er det. din drøm? Hva er din drøm? Jeg tror det er kjempeviktig. Jeg tror det er lett å ikke leve det livet. Det er lettere å bare, nå skal jeg jobbe, og så skal jeg dit, og så skal jeg få en bil, og så skal jeg ha det huset. Og det tar 30 år, så da prøver jeg på det. Men jeg tror det er så bra at vi har sånn som det her, eller tør å gå ut og bare snakke med en random, og bare bry oss litt. Som jeg sier, spre ditt liv, spre ditt liv, ikke sant? God sang, det er ikke det? Nei. Så det er på en måte, jeg tror det er mye visdom, altså. Å bare steppe litt ut, bry seg litt om folk som går rundt seg, og jeg synes det er så gøy. Jeg har litt naturlig i meg også. Det er så gøy, altså. Random samtaler, og jeg drev med noe som heter Uno, sånn der kaffested som du på en måte jobber gratis, bare frivillig, altså. Har du ungdommer der og sånne ting, og jeg syklet en gang rundt og skulle selge smoothies. Bare snakket med folk og eldre og yngre, og liksom, skal jeg kjøpe smoothie? Nei, men du, jeg liker det, altså, ikke sant? Så bare, plutselig så kommer jeg over, så bare bryr jeg meg om det, og så sier jeg, jeg har vondt i foten, og så sier jeg bare enkelt og fint, du, kan ikke jeg bare be for foten din da? Og jeg merker at det er så lite sånn der, kan jeg be for foten din, derfor skal jeg være der? Men jeg bare viser at jeg bryr meg, og de bare, åja, og så be enkelt, og så fortsetter vi samtalen på noe annet, i stedet for liksom, nå skal du ha frelsesbønnen og komme hit til Jesus. For meg, det er noe med å bare vise en godhet. Og det, bare, liksom, det med at jeg kjenner jo også at oss bare skulle snakke med random folk, det er ikke alltid det. Noen ganger så faller det intuitivt, andre ganger så koster det på en måte litt, ikke sant? Men det er på en måte den der, jeg har tenkt, jeg vil gjøre det jeg kan for å bevare litt en sånn kultur om å snakke med fremmede. Altså, det er synd hvis vi mister den da, hvis det blir så ukomfortabelt for folk, ikke sant? At det ikke går an å starte en vanlig samtale med mann på gata. Småsnakk, altså amerikanere, hvis du har bodd der en liten stund. Jeg var helt sånn sjokk. De er helt pro, liksom. De bare, yeah, you're looking at this. Og så er det sånn, de er så funny med random ting. Og så føler jeg at det som kom i Norge, så føler jeg at jeg liker den greia. Så jeg liksom prøver den samme greia, liksom. Men nordmenn liker det også, altså. Ja. Men det er bare ikke så mange av de som kommer først og sier noe. Men når jeg liksom starter noe, så ja, da hopper de på, vet du, de lokale, og så snakker om data, og så. Nordmenn synes jo det er vanskelig å bare snakke i telefon. Ringe noen, sånn som meg. Ja, så du er den statistikken. Jeg er en av de, ass. Hater å snakke i telefon. Er du den greia når du tekster, og så bare ringer de, og du bare, jeg ringer tilbake. Kaster mobilen, og så løper jeg. Du vugger på et sånt rom, eller? Jeg skal ikke snakke. Ja. Jeg føler at vi har hatt en kjempegod samtale. Ja, virkelig. Og jeg vet ikke om er det noe du har lyst til å avslutte med, som du kanskje har på hjertet, eller som du bare, som du kanskje hadde i tankene, som du bare, bling, jeg hadde jo lyst til å si dette her. Jeg har jo tenkt tanken på, dette var det pappa som sa til meg, noe av det bedre jeg har hørt. Og det er viktig å bruke pengene før det går tomt. Ok, hva mener du med det? Det var bare det. Det var bare det. Ja, det var det. Før det går tomt på kontoen. Man må jo bruke det opp. Ja. Før det bare går tomt. Nice. Ja, men du, der... Ingen paralleller, ingen metafor for et Altså, eller siden du annet. har de, bruk de. Ja. Ellers så blir det tomt. Nei, da er det tomt. Ja. Da blir det, før det blir tomt. Nei da, men fra kødd til tull, så er jo... Jeg føler at jeg virkelig trodde det her skulle være det var fra faren, liksom. Ja. Nei, noe jeg har lyst til å si, det er jo, som jeg har tenkt, og som jeg anbefaler alle, er å ta deal med ting du har hatt før i livet. Få det opp igjen. Fiks det, fordi det kommer til å komme tilbake uansett. Jeg har sett alt for mange som har fått problemer og i ekteskap, i bare vanlige kjæresteforhold, eller hva man kaller det, på grunn av at de ikke har dealet med det, og at det har blitt gjort slutt med de, eller skilsmisser,
på grunn av det har vært problemer som har ligget bak, som har bare kommet tilbake enda sterkere enn det egentlig var på den tida. Så det er mitt sånn lille tips. Fiks ting, spesielt før man går inn i et forhold. Og for da vil det bli en byrde for en annen person som ikke trenger å bære en byrde. Men du trenger ikke å fikse opp i ting selv for å komme til Jesus. Boom! Nå snakker vi. Ja, men det er også viktig. Og det er helt sant det du sier også. For det er smart liksom i forhold, ordne, Ja, det fikse er veldig litt. visdom. Men så er det også, men da er det fortsatt, det er kult at du sier det. Da tenker man, ja, men da må jeg gjøre det med religion også, kanskje, eller tro, liksom. Ja, og så bare være ærlig om, litt sånn som du har snakket om i dag, ikke sant? Så være ærlig om for seg selv, de rundt seg, og Gud, da. Og det er så viktig, hvis man ikke er ærlig med seg selv, det stopper alt annet. Hvis du er ærlig med deg selv, så kan du begynne å snakke med andre, og så kan du begynne å be de ærlige bønnene. Men hvis du ikke er ærlig med deg selv, og det som jeg noen ganger har gjort, som jeg kan anbefale, er å skrive ned akkurat det du føler på. Skriv ned, fordi at en ting er å tenke en tanke, og ofte så har vi følelser, men en ting som jeg har erfart er at en tanke er ikke blitt satt ord på før den er blitt satt ord på. Det er kanskje enkelt og teit, da, men Så mye visdom her. Jeg ser den, jeg bare revner over her. Ja, vi som er bare vanlige menn i gata. Ja, Ja. vi er liksom en av de 3000 vi da. Ok. Nei, men vi må egentlig bare takke for at vi kunne nok en gang ha en podcast. Og vi håper at folk fikk noe ut av det her. Og ja, vi snakkes neste uke. Og så Og takk til har vi en Erling. god Ja, gjest. takk for at jeg fikk komme. Ja, det er kjempehyggelig at du hadde tid Ja. og kunne komme. Det er en velsignelse for oss. Så snakkes folkens neste uke. Ha det! Ha det.